meg så er våren verdens vakreste eventyr. Når liv igjen presser seg fram etter måneder med mørke, kulde, is og snø. Våren demonstrerer livskreftene, at de er sterkere enn dødskreftene. Det er livet som triumferer. Enda en gang. Sånn har det vært til alle tider. For oss som tror, så er ikke våren bare et fantastisk skue. Våren minner oss om skaperen, som står bak alt som har livskrefter i seg. For den som ikke tror, så er våren naturligvis fantastisk, men det må jo være et tankekors. Hvor kommer disse enorme livskreftene fra? Hvor er urkilden til denne utrolige energien som slår ut i full blomst i disse ukene her i mai? Ja, som du sikkert skjønner, så handler ikke andakten først og fremst om naturens spektakulære livsutfoldelse. Det handler mye mer om skaperen og livgiveren. For meg minner våren meg alltid om Guds gode skaperkraft. Og min beundring dreier seg mye mer om skaperen enn skapelsen. Det er stort å tenke på at ethvert menneske er et mesterverk i Guds hånd, og enda større å tenke at Gud tilbyr nytt og evig liv til alle dem som vil ta imot hans gave. Paulus, han skriver til sine venner i Korint og skriver det på denne måten. Nei, den som er Kristus, han er en ny skapning. Det gamle er borte, og det nye er blitt til. Paulus, han trekker indirekte parallell til vårens seier over dødskreftene. Sånn som såkornet må dø for at nytt liv skal få kraft til å spire og gro. Sånn kan vi som tror på Jesus få regne med at det gamle er dødt, og at noe helt nytt er blitt til. Som vi alle vet, så tar det tid fra såkornet har gitt liv til en ny spire, til det nye akset er fullmodent og klar for innhøstning. Sånn er det jo med det nye livet som jeg og du har fått. Det begynner alltid i det små. Ja, det er sårbart, men samtidig livskraftig. Og kraftene i det nye livet som vi har fått, det har sin rot i Jesu død og oppstandelse. Sånn som hans død har gitt oss en ny start og et nytt liv, så er hans oppstandelse garantien for en helt ny tilværelse i en fullkommen verden. I hans nye verden er det ikke rom for dødskrefter, det er bare livet som går. For alltid. I Bibelens nest siste kapittel hører Johannes en stemme fra Guds evige verden, og det lyder sånn. Han som sitter på tronen sa, se, jeg gjør alle ting nye. Det er dette løftet som gir oss framtidstro. Han som troner til evig tid har lagt en plan for å gjøre alle ting nye. Ja, la oss glede oss over vårens fantastiske blomstring. Og la oss samtidig minne oss om hverandre om at Guds løfter om en ny fullkommen verden, det står fast.